بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شاب غدو سستغا إخو بنيكو بغامة ديغا الحمد لله ديس داغنا أفزو الحجة أغبال دي كوست باغا هس الله سبحانه وتعالى دي أغبال دي بغديف الله هس الله سبحانه وتعالى Og Profet sallallahu alaihi wasallam har sagt Ya'dilu siyamu kulli yawmin minha bi siyami sana. Og faste en av de 10 dagene, altså de første 9 dagene, er akkurat som å faste ett år. For en som en faste ett års ibadah. Subhanallah. Tenk hvis en person får vite at jobber du i dag, så får du ett års lønn. Subhanallah. Så Allah subhanahu wa ta'ala gir oss så mye ajr. Og når det gjelder Yawm Arafah, den 9. Zulhijja, altså en dag før Eid, en som faster den dagen, i tillegg til et års belønning, så er det et tillegg Allah subhanahu wa ta'ala gir. Og hva er det tillegget? Tillegget er Ayyukaffira sanata allati qablahu wa sanata allati ba'dahu. At Allah subhanahu wa ta'ala vil tilgi forrige års synder og den kommende års synder vil også Allah subhanahu wa ta'ala tilgi. Subhanallah. Så mye ajr og belønning ligger det i å gjøre ibadah og faste i disse dagene. Og faste er godt for vår kropp. Til og med ikke muslimer og til og med ikke muslimske forskere mener at det å faste noen dager i året noen dager i uka og måneden er bra for helse. Men vi gjør ikke dette for kun for helse, vi gjør dette for Allah subhanahu wa ta'ala. Vi gjør dette for det neste livet. Og som bonus så får vi det godt i dette livet også, inshallah. Så må Allah ta'ala gi oss anledning og tawfiq. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله. سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله. سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله. سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله.